Men jeg skal fortelle en historie fra Skjoldastrømmen utenom dette. Historien går litt på engelsk, men ikke mer enn at faren min forstår han. Jeg fortalte han for 3 år siden, og nå rett før mor min forstår han også, tror jeg. Så jeg tror de fleste tar han. Det er en liten gutt som heter Thomas, som vokste opp i Skjoldastrømmen for mange år siden. Så var han uheldig, han Thomas. For han fikk en stein, inn på det ene øyet sitt, så han mistet det ene øyet. Det er ikke kjekt det. Hytt og pine ved å miste øyet. Han mistet det ene øyet. Heldigvis faren var bonde og flinke med kniv og sånt, så faren klarte å lage til et treøye. Så han Thomas fikk inn der. Senere så fant de opp glassøyene, for de var mye bedre å se gjennom. I disse dager hadde de bare treøye. Og han Thomas gikk rundt med dette treøyet sitt og fikk svære komplekser på grunn av det. Han fikk ikke bare små rekkehus, men svære komplekser fikk han. Og han begynte å tenke, hvordan skal det gå med meg, tenkte han. Ingen vil danse med meg. Alle kommer til å mobbe meg. Jeg blir aldri gifte. Han hadde det vondt. Men så var det når han var i ungdommen, så kom det besøk til Skjoldastrømmen. En hele skoleklasse med engelske jenter fra England kom. Ble vist rundt. Der er trevarefabrikken, der er kajen, og det var det. Men så var det dans på lokalet på lørdagen. Så tenkte han, Thomas, ja, jeg får vel gå og se på de modige som danser. Så han gikk og satt og kikte med det ene øyet sitt. Så han en engelske jenta satte klumpfot. Klumpfot. Så tenkte han, dækeren, tenkte han. Hun har et handicap, og det har jeg også. Jeg kan danse, men hun vil ikke være stygge med meg. Hun forstår meg, hun vil danse med meg. Men sier hun noe, så skal han mobbe henne igjen, men hun er helt sikkert snille, tenkte han. Så han gikk bort, og så bukte han, og så sa han, would you like to dance with me, sier han. Og så kikker jenta opp, og så sier hun, would I? Og så sier han, klumpfot, sier han.